Hei, og velkommen tilbake til RBK Fan TV, og velkommen tilbake til Trollrykter, overgangsshowet som holder deg oppdatert med spillere som er linket med en overgang til Rosenborg. Vi setter i gang med Renzo Giampaoli. Siden sist gang vi pratet på Trollrykter, så er han nå blitt bekreftet innlånt til Rosenborg, av Rosenborg selv. Vi fikk se han i Rosenborg-drakt for første gang. Det ble lagt bilder med han i drakt og en liten sånn video der de bekreftet at Giampaoli er kommet til Rosenborg, kom jo til treningsleiren til Rosenborg på Gran Canaria. Så låneavtalen nå er 100% bekreftet av Rosenborg. Litt rot rundt hvor lenge låneavtalen skal være. Boca Junior selv sa ut 2023, men Rosenborg har bekreftet at det er kun ut 2022, så jeg vet ikke helt hvorfor det ble en liten misforståelse der, siden at Boca Junior sa 2023 og Rosenborg sier selv 2022, men det er 2022 som stemmer, fordi jo Rosenborg så har leid han inn, ikke sant? Så Giampaoli skal være i Rosenborg sesongen her, på lån. Han har også en kjøpsopsjon på 12 millioner norske kroner, som er ganske mye. Og jeg tror nok Giampaoli bare blir i Rosenborg denne sesongen her. For jeg tror at hvis han gjør det bra, så er nok kanskje Rosenborg interessert i å betale den 12 millioner kroner prislappen. Men samtidig, hvis han gjør det bra, så tror jeg nok Boca Juniors har lyst til å ta han tilbake uansett. Og hvis han ikke gjør det bra, så har jo Rosenborg lyst til å sende han tilbake. Så det her er egentlig en litt sånn tap-tap-situasjon, uansett om han gjør det bra eller dårlig, sånn egentlig. Men forhåpentligvis har han en veldig bra sesong for oss da. Det hadde vært veldig fint. Og si at Boca Juniors sa at låneavtalen skulle være ut 2023, så kan det jo hende at Rosenborg og Boca Juniors kan bli enige om at hei, vi tar han et år til. Så vi må egentlig bare vente og se hva som skjer rundt Giampaoli, men jeg håper han kommer til å ha en veldig god sesong for oss i år. Islamovic, i dag når jeg spiller inn i denne videoen her, så ble det bekreftet at han har signert for den koreanske klubben, eller sør-koreanske klubben, Gangwon FC. Sa sikkert det er helt feil, men Islamovic er bekreftet solgt til Sør-Korea. Prislappen som er på rundt 9 millioner norske kroner, som er OK, det er jo nesten prisen til Giampaoli det. Så der har du nesten tjent inn det til å kjøpe Giampaoli. Så sånn sett er jo ikke 12 millioner kroner så mye når du får 9 millioner for Islamovic. Islamovic ble jo kjøpt til Rosenborg, kom jo til Rosenborg før 2020-sesongen, ble jo kjøpt av Erik Horneland faktisk. Han var jo en del av Horneland sitt lag, og så spilte han jo så klart under Åge Hareide, og det ser ut som at Kjetil Rekdal ikke er noe interessert i å ha han med seg videre, siden at han er noe solgt ifra Rosenborg. Gjorde det helt ok for Rosenborg. Altså, statsen til Islamovic er jo helt ok. De er jo ganske bra, sånn, egentlig. Men litt for store, litt for treg, litt for statisk, hvis jeg kan bruke det ordet. Vakke som involverte seg veldig lite i spillet, sto mye i ro, måtte ha ballen på hodet. Nesten litt sånn som Ronaldo, egentlig. Ikke det at jeg sammenlignet med Ronaldo, men det at han på en måte trenger service, som de sier i England. Han trenger å bli slått innlegg til, eller han trenger å få ballen mett på seg. Han er ikke en spiller som kommer til å spreng 50 meter for å få tak i ballen. Han står der han står, og forventer at ballen skal treffe han perfekt, rett og slett. Men jeg synes dette salget er veldig, veldig greit. Vi har jo Ole Sæter, vi har Noah Holm, vi har Vidisein Paul, så vi har nok av spisser, og jeg tror de tre spissene vi har nå, det tror jeg er tre spisser som passer mye bedre inn i Rosenborg, etter min mening. Men Islamovic er solgt til sørkoreanske Gangwon. Cecilie Gotaas Johnsen er innstilt som ny styreleder i Rosenborg. Det ble bestemt for noen få dager siden, så det kan hende at vi har vår neste styreleder på plass, hvis så klart hun blir stemt på og blir velgt i
møte på i april, er det vel det møtet er satt, det er det som bestemmes ny styreleder. Men ja, hvis hun får stemme og bli stemt på medlemmene, det er jo medlemmene som bestemmer hvem som blir ny styreleder, hvis de stemmer på hun, vil at hun vil ha hun som ny styreleder, så er det hun som tar over etter Ivar Koteng. Litt om Cecilie da, spilte i Trondheims Ørn, vant 3 seriegull og 3 cupgull på 90-tallet, så det synes jeg er en utrolig positiv ting, at hun på en måte har vært i fotballen selv, spilt fotball selv, og høres ut som hun er en vinner, for hun har også 5 NM-gull på sykkel, av alle ting, så det er tydelig at hun er en vinner, har vunnet mye i karrieren sin, både innen fotball og sykkel. Det synes jeg er en veldig positiv ting, for da er man litt sånn vinnerskalle, og man har litt sånn. Og jeg synes jo det er veldig positivt at hun har vært i fotballen før. Spilt fotball, til og med på 90-tallet også. For det jeg sa, jeg husker ikke hvordan episode jeg sa det i, men da pratet jeg om at jeg vil at den neste styrelederen skal være en fotballperson. En som kan fotball, fotballkompetent person, som kan ta gode fotballavgjørelser, og som skal tenke fotball. Det skal ikke være noe businessmann, liksom. Det er i hvert fall min mening. Jeg synes styrelederen bør være en fotballperson som har peiling på fotball. Og jeg synes jo hos Cecilie Godtås Jonsen høres jo akkurat ut som en sånn person, med tanke på at hun har vunnet mye i karrieren sin, spilt for Trondheims Ørn. Og så har jo de 5 NM-gullene på sykkel også, det er jo en sport det også, ikke sant? Så jeg synes det her høres veldig bra ut, og av de navnene som har blitt velgt, eller sagt, så synes jeg jo hun høres ut som det beste valget, og det er jo hun som er innstilt som ny styreleder også nå. Men så har vi jo Tore Strømøy, han vil stille som motkandidat, jeg tror nok han kommer til å stille som motkandidat også, som ny styreleder, og nei, bare nei, tenker jeg. Så klart det kan godt hende at altså Tore Strømøy er mer kjent som Tore på sporet for, ja, i hvert fall min generasjon, for å si det sånn, Tore på sporet. Rett og slett, jeg synes det bare høres så, altså det kan godt hende han gjøre, kommer til å gjøre en kjempegod jobb, men jeg synes det bare høres veldig rart ut, det høres mer ut som et meme, rett og slett. Men det kan godt hende han kommer til å gjøre en kjempegod jobb som styreleder for Rosenborg, men jeg synes bare ikke, altså hvis du har Cecilie Godtås Jonsen mot Tore Strømøy, så må vel Cecilie Godtås Jonsen være det beste valget. Når du ser på hennes CV liksom, og hva hun har fått til. Og så ser du på Tore Strømøy som er, kom an, vi må være ærlig, han er mest kjent for TV-programmet Tore på sporet. Så, nei, jeg synes ikke det høres rett ut. Jeg vil mye heller ha Cecilie Godtås Jonsen. Jeg synes hun høres ut som det beste valget her. Og som sagt, det er medlemmene som avgjør hvem som blir ny styreleder i klubben, som blir veldig spennende å se, og jeg tror det møtet der det skal bestemmes er i april, en eller annen gang. Så det er fortsatt litt ventetid. Siden sist så spilte vi jo en treningskamp. Vi har spilt en treningskamp mot Djurgården, som ble en litt skuffende kamp, men forventet vil jeg si, fordi at det var litt sånn, det var veldig første treningskamp, og jeg vil si at sånn som kampen gikk, det var egentlig forventet. Vi spilte egentlig ikke noe bra, ting satt ikke helt ennå, 3-4-3, vi har begynt å spille det, og du ser at det ikke setter helt ennå, spillerne ikke helt vant med det, og det er forventet, det er som jeg sier, det er forventet, og forventet at hvis du taper den kampen sånn egentlig. Djurgården kontrollert kampen, en minus med kampen, jeg nevner liksom litt de minuspunktene så, med kampen først. Djurgården kontrollert kampen så godt som fra start til slutt. De hadde full kontroll sånn egentlig, og jeg tror ikke de var i tvil om seieren. Men jeg vil si at det her var en veldig første treningskamp, og forventet at vi skulle tape den sånn egentlig. Men jeg vil fortsatt nevne litt ting som jeg synes var bra med kampen. Vi kan starte med målet da. Utrolig bra mål. Holse som skår. Fantastisk assist av Pereira, der fikk vi se litt Pereira der jeg tror
jeg tror han kommer til å være utrolig god i år, og det fikk vi se allerede i første treningskamp. Så utrolig bra assist operere, og veldig bra mål av Holse, kontrollert bare sette en enkelt inn. NTL pluss med treningskampen, flere av juniorene som fikk lov til å spille, kom på mot slutten, og ingen som gjorde en dårlig kamp, de fleste spilte en ganske god kamp. Og når vi snakker om juniorspillere, han er jo på en måte ikke en juniorspiller lenger, han er jo en A-lagsspiller nå, men Håkon Røsten starta god debut. Veldig god debut, synes jeg. Med tanke på at han er 16 år, sin første kamp på A-laget, så spilte han en god kamp. Og utrolig spennende. Jeg vil si at Håkon Røsten er den mest spennende spilleren i Rosenborg i år. Jeg håper han får masse spilletid, jeg håper han får utvikle seg som fotballspiller, som midtstopper. Og det vil jeg si også var en pluss med den kampen. Det var faktisk de tre midtstopperne. Håkon Røsten, Henriksen og Jan Båhle. Jeg synes det er helt greit. Jeg synes ikke noen av dem hadde en dårlig kamp sånn egentlig. Jan Båhle også. Altså, vi kan ikke... Dette er den første kampen. Vi kan ikke kritisere spillerne og lage for mye for denne kampen her. På grunn av at det er den første, mange rusten, Jan Båhle for eksempel, nettopp kommet til Rosenborg. Hele laget er så godt som prater norsk, noen prater svensk. Han forstår ikke en dritt av hva de sier. Har ikke lært seg helt mønstre Rosenborg som spiller nå. Det har jo for så vidt ikke de spillerne som var fra før heller. Så utrolig vanskelig for Jan Båhle, utrolig vanskelig for de andre spillerne også, som spiller et helt nytt system. Og så ja, det forventet at denne kampen her kom til å bli litt sånn som den ble. Djurgården også, det må vi nevne, de har kommet mye lenger enn oss. Altså, de har jo så godt som samme lag som i fjor. Kom på tredjeplass i Allsvenskan i fjor og bare er et veldig bra svensk lag. Og jeg forventer at de kommer til å være i toppen av Allsvenskan i år også. Jeg vil si at alt i alt så var det en helt ok første treningskamp. Jeg tror det var godt for spillerne å få 90 minutter i beina. Eller, de fleste fikk jo ikke 90 minutter i beina, men du skjønner hva jeg mener, å få spille den første kampen. Neste kamp er vel mot Flora, et eller annet lag fra Estland. Den tror jeg skal spilles her i Trondheim også. Så det blir veldig artig å få se den kampen. Men da forventes det litt mer, det vil jeg si. Kampen mot Djurgården, vi venter ikke så mye første treningskampen, men den kampen, da forventer jeg å se at de har kommet litt lenger og kan litt mer rollene sine og systemene som spiller. Og at det er mot svakere motstand også. Så neste kamp, da håper vi får se et litt bedre Rosenborg. Men mot Djurgården, alt i alt, en helt ok første treningskamp. Så, det var Trollrykter for denne gang. Hvis du har likt det, husk å like videoen, og abonner på RBK Fantasy, det settes utrolig stor pris på. Og så snakkes vi i neste video av... Trollrykter, men også i neste video av, eller her på RBK Fan TV. Ok, da snakkes vi.